var det en forkastet stemme. Med 64 mot 34 stemmer er John Wilhelmsen valgt på 17. plass på Akershus venstreside. Så spør jeg salen om det noen som har andre kandidater til plass 18, 19, 20, 21, 22 og 23. Flott, da kan det gå til valg. Det to stykker som har bedt om ordet før vi avslutter møtet. Den første Trine Eide. Jeg står her fordi jeg var leder av nominasjonskomiteen den gangen Borgerud var på topp. Jeg følte et litt ansvar for at vi taklet Borgerud på en ordentlig måte fra Akershus Venstre. Og har lyst til å be, jeg har et forslag til dere, at vi sender henne blomster og takker henne for innsatsen. Og varmt for innsatsen. Det har vi for sent. Først og fremst støtte Trines forslag, og så vil jeg takke for et veldig ryddig og godt møte. Og det ble jo ikke så gærent det her. Nå ble det jo sånn at en plass byttet nominasjonskomiteen selv, og en holdt vi åpen, og det var den vi voterte over nå sist, og resten av forslaget gikk rett og slett rett igjennom. Så vi ønsker å takke så masse for det, og ønsker dere vel igjen på vegne av nominasjonskomiteen. Kjære nominasjonsmøte, nå har vi valgt Venstres representanter til stortingsvalget i Akershus, stortingsvalget 2013 fra Akershus. Jeg synes vi skal ta en ny felles applaus her for denne stedet. Så har Venstre hatt et direktemandat på Akershus, og over tid så har Venstre blitt sterkere i Akershus. Så sterke at Akershus ved siden av Oslo nå de fylkene der Venstre står sterkest. Og det har ikke kommet av seg selv. Vi som samlet i denne salen her i dag er blant dem som har sørget for denne veksten, og det kan vi være stolt over. Stortingsrepresentanter fra vårt fylke vår røst inn i rikspolitikken. Det lettere også å drive lokalpolitikk når vi har vår egen representant i stortingssalen. Akershus Venstre skal fortsette å ha en og aller helst to stortingsrepresentanter, og det krever en ståpåvilje. Det krever samarbeid. Jeg har også tenkt å være en del av det samarbeidet. Jeg gleder meg nå over dem som står øverst på lista. Vi trenger Akershus Venstre at de blir hørt godt på Stortinget. Jeg vil også minne dere alle om den muligheten som nå finnes fremover til å delta aktivt i Venstrearbeidet. Det finnes fortsatt arbeidsgrupper for politikkutforming. Det finnes masse som skal gjøres frem til valget og i valgkampen. Og så vil jeg også gjenta, som Kristoffer har nevnt, denne Venstre-venn-muligheten. Venstre trenger også økonomiske bidrag i valgkampen. Det er vi helt avhengig av for å kunne gjøre et godt valg.
Og så har jeg planlagt å dra en tur til Borghild på Stortinget i morgen med en stor blomsterbukett fra oss alle. Det er noen som skal takkes før vi går herfra, som har gjort dette møtet mulig å få til. Først ordstyrere Håkon og Daniel. Bravo! Våre, Helene og Kristina, også gjort en veldig viktig jobb. Samtidig Jorunn Nakken, som har vært leder for fullmaktskomiteen, Gry Bønder, som har ledet telekorpset, og Katrine Gjærum, som har styrt kamera for oss under hele møtet, og Andreas Mo, som har styrt presentasjonen for dette her oppe. Og så er det en til som alltid jobber kulissene, og som alltid gjør en kjempejobb. Og det er Kristoffer, fullsekretær. Pris på om dere kaller ut at dere hjelper til å rydde sammen noen stoler, eller så blir det enda mer oppfordring på brøtt. Takk for i kveld.